ting venner lyver om, så er det utseendet ditt. Du får ofte høre sånn, «Åh, så fin du er på håret!» Og «Nei, herregud, så er ikke tjukk ut i den buksen du!» Nå har jeg lyst til å finne ut sannheten en gang for alle, fra mine aller beste venner. Hei, Ole. Hei, Maria. Slå deg ned. Takk. Ørjan. Skjønner du hva vi skal? Jeg begynner med en anelse. Eller sånn løgngeir. Du som er verdenskjent, Magnus, har du vært i løgndetektor før? Det faktisk bare en uke siden. Velkommen, Einar. Takk. En av mine beste venner. Du klar? Ja. Synes du, Einar, at jeg ser litt teit ut med luk? Ja. Det har du aldri sagt til meg. Ja vel. Synes du jeg ser litt teit ut med lugg? Nei. Hæ? Var det nei? Det var løgn. Synes du jeg ser teit ut med lugg? Nei, jeg synes ikke det. Synes du at du er penere enn meg? Uff, det var vanskelig. Er det så vanskelig? Er det så vanskelig? Jeg er litt spent på svaret selv. Vi går, ja. Og du ikke sikker? Det var skuffende å høre. Jeg trodde jeg hadde bedre selvbild enn det. Men nei. Jeg digg nok til at du kunne lugge med meg. Ja. Takk. Jeg likte at du trakk litt på den. Ja! Det var jo rart at du sa ja. Eller har det bare vært fint? Hvem vet? Hvem vet? Hvem vet? Om jeg kunne lugget med meg? Ja. Kunne du det? Hva er det da? Hvis jeg hadde jobbet som gateprostituert, tror du at jeg hadde fått over gjennomsnittlig betalt? Nei. Lik linje med alle de andre. Ja, jeg synes det skal være sånn, ja. Du kan ikke begynne på toppen. Nei, sånn utseendefokus. Ja. Hvis det var det du tenkte på. Ja. Eller har du tjenester som ikke de andre har? Kan det ha noe med utseendet mitt å gjøre at jeg er single? Nei. Ja, det den luggen, da. Det jo luggen. Hvis jeg kvitter meg med den? Da er det ingenting. Kunne jeg kledde meg bedre? Ja. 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 Ja, er det noe annet? Ja, okay. Den tomme har aldri gått så fort. Ja, ja. Synes du, Magnus, at jeg hadde vært diggere hvis jeg ikke hadde tatt den brystreduksjonen da jeg var 18 år? Nei. Er det overrasket pjeset ditt? Ja. Kan du gjøre det igjen? Nå spiller jeg sakte film. Du gikk så langt bak med øyebryn. Synes du, Einar, at jeg har lugget med folk over min liga kun fordi at jeg er kjent? Nei. Jeg kommer akkurat på alt siste. Jeg synes du har ligget med mye stygge folk. Jeg synes du absolutt kunne oppgradert litt. Det er liksom ikke der det ligger, at du ligger med alt for fine folk. Hva er så det sagt? Kunne jeg blitt penere om jeg opererte meg litt? Nei. Fjeset der igjen. Ja, overrasket. Hva kunne jeg fikset på da? Nå skal du høre. På en skala fra 1 til 10, egen 10-er? Nei. 8-er? 8-er? Nei. Det, jeg liker deg bedre enn jeg hadde trodd, Maria. Jeg synes det er litt skummelt, Ole. Har du sett for deg meg naken før? Nei. Gjør du det nå? Ja. Oi.
ser bra ut. Ja. Ja. Takk. Rareste komplimentet jeg har fått. Synes jeg har fått svar på det du lurte på. Ja. Mm. Ja, men så fint da. Ja. Og at jeg kom kjempebra ut av det. Er du, ja? Ja, ja. Ja. Mm.